Wow, det høres så godt ut. Tusen takk skal du ha, disse mor. Folkens, skål! Skål! Ok, jeg lager litt avise om det her, det julebrygget. En sak som er klar for juleøl, er det kold dere? Det er jævlig ekkelt, så prøv å lære dere først av det sånn. Juleøl!